Seier, del 2. Kjære Jesus, be meg at du må være her med din ånd og i ordet ditt. Be meg at riket ditt må komme. Amen. Hva tenker du når du blir spurt om å gjøre noe for Gud, hvis du ikke er med på setningen? Du blir spurt om å gjøre et eller annet for Gud, en eller annen tjeneste. Hva er din respons? Hva sier du sånn, rent verbalt? Hva forteller du til de som spør deg? Jeg er så svak, eller noe i den duren, er det ganske mange som sier, når de blir bedt om å gjøre et eller annet for Gud. Eller, jeg føler ikke at jeg strekker til, eller underforstått. Jeg tror det er noen andre, du skulle heller spurt noen andre enn akkurat meg, på en måte. Sånn opplever jeg ganske mange svare og tenke. Særlig godt voksne, tenker jeg på nå kanskje mest. Og på en måte kan sånne svar som det der på en måte vittne om sånn åndelig selvinsikt. Det kan jo være faktisk at du er totalt ubrukelig, og at det er helt sant det du sier. Men veldig ofte så vet jo du at det ikke er sant. Du er egentlig klar over at det du nå svarer, ønsker du ikke at andre kristne skal svare. Og da vil jeg da fortsette litt med forrige time, med som lett i bakhodet. Kanskje du skulle prøve å gjøre sånn som fariseeren. Lest og fastet og bedt og tatt ting litt seriøst? Eller kanskje du skulle prøvd å gå æren for Gud? Kanskje du skulle prøvd å gå æren for Gud? For eksempel, kanskje du skulle prøvd å be for syke? Hva tror du hadde skjedd da hvis du hadde gjort det? Jeg tror at du hadde seiret. Jeg mener akkurat det jeg sier nå. Jeg tror at hvis du hadde gått på noe du ble spurt om, og så gått på det, så tror jeg at du hadde seiret helt på ordentlig. Du hadde vunnet, eller vinnig, eller seiret, eller mange ord å si det på. Så egentlig er spørsmålet, vil du det? Altså, vil du seiret? Kanskje et rart spørsmål, men det er ikke så rart spørsmål. I Johannes 10, og vers 9 og 10, Johannes 10, da kaller Jesus seg for en rar ting. Han sier faktisk, «Jeg er døren. Om noen går inn gjennom meg, skal han bli frelst. Og han skal gå inn og gå ut og finne føde.» Og så legger han til, «Tyven kommer bare for å stjele og myrde og ødelegge. Jeg er kommet for at de skal ha liv og ha overflod. Jesus er i dør, og jeg og deg skal gå inn den døra. Vi må gå inn den døra, hvis ikke så blir jeg frelst, sier Jesus.» Og da er poenget mitt nummer 1 da her, at Jesus er ikke en dør som jeg må kunne mye om, eller en dør jeg skal være så og så glad i eller glad for. Først og fremst så er det dør jeg skal benytte meg av. Ikke sant? Det er det som er poenget til Jesus. Jeg er døren, den som går inn gjennom meg. Det er jo poenget hans sitt. Det er jo det vi bruker døren til stort sett, som jeg kommer ifra i hvert fall. Og en ting til. Denne døren er den eneste veien til mat og trygghet ifølge dette bildet Jesus bruker. Det var mat der inne, og trygghet. Altså frelse, vil vi ha kalt det. Og så sier denne døren videre, da, jeg er døren, så sier da Jesus, som er døren, videre, tyven kommer bare for å stjele og myrde ødelegger. Jeg er kommet for at du ikke skal ha liv og overflod. Så døren er der av denne grunnen å stenge ut til tyven. Og passe på meg, frelse meg. Og så har jeg skrevet med en liten skrift, for jeg er peiling på sauer, for der jeg kommer ifra, der tyter det sauer. Og det kan jeg bare si deg, at hvis noen er ute og stjeler sauer, så er det ikke fordi de har lyst på kjæledyr. De har tenkt å slakte den sauen og selge det kjøttet. Er det ikke med? Det er helt sant. Tyven er ute for å drepe og ødelegge, tro meg. Og derfor er det sånn at når han sier at døren er, altså den er her rundt og stenger ute tyven og for å passe på meg, og så er det ikke bare en gang å passe på meg, Jesus legger til, jeg er kommet for at de skal ha liv og ha overflod. Tro med det.
Jesus har så mange motløse stridsmenn. De kjemper, men taper. Taper gang på gang, og den som taper krigen, har lett for å bli motløs. Og det er flere gledeløse og håpløse kristne enn vi aner. For de daglige småtreffningene, du kan være på sånn, de daglige småkonfliktene i krigen, er egentlig de avgjørende treffningene i enhver kristens liv. Vil du kampen? Dette spør Ole Hallesby for 90 år siden. Vil du virkelig dine gamle syndevaner til livs? Altså, ønsker du at synden dine skal dø, liksom? Eller er du litt glad i dem? Fører du en kamp på liv og død? Føler du synden som en fiende? Ikke bare følgen av synden, men selve det å gjøre Gud imot. Kjenner du at det er som å stikke i hans hjerte når du synder? Tror du på seier? Ja, vil du seire? Tenk nå på dine syndevaner som du kjemper imot. Du er kanskje hissig, eller du er gretten og tverr, eller egenrådig og maktsyk, eller misunnelig og baktalende, eller havesyk, altså syk på at jeg bare må ha, eller pengegrisk, eller full av uren lyst og urene fantasier. Vil du virkelig bekjempe dem? Eller vil du helst kjempe og tape? Gå ærlig inn for Guds ansikt og svar deg selv om du vil seire eller tape i denne daglige kampen, og vær ærlig. Og kan jeg få lov å si en ting? Mitt hjerte blør for dette jeg nå snakker om. Det er så mye åndelig snakk som jeg ikke kjøper. Jeg kjøper det ikke. Jeg tror ikke på det. Folk melder seg ut av kampen og begynner liksom å tenke at jeg vil heller være den der tolleren som står nederst og griner og ser ned og alt noe sånt. Og så er du egentlig selvgod. Du er fornøyd med livet der nede, for du vil ikke vinne over syndet. Du vil ha henne. Du vil leve ditt liv. Du vil ha ditt kristenliv. Ha din menighet som du vil. Helt ekstremt. Og jeg sa jeg at hjertet mitt blødde, var det ikke jeg sa? Ja. Magen min, den mer... Jeg blir dårlig i magen, altså. Jeg søver ikke godt, altså. Jeg blir helt satt ut når vi driver oss og lyger om ting som står i Bibelen. Og til og med setter de system og snakker lygespråk med hverandre. Jeg kjenner igjen en gutt og en jente, en mann og en dame. Jeg kjenner det igjen ganske fort når jeg ser, du liker ikke å synde. Du liker ikke å tape. Du vil vinne. Jeg gjør det. Vi kjenner egentlig igjen ganske på sånn 20 meters avstand. Og du driver ikke å gjemme deg inn sånn der åndelig tåkesnakk. Blæ, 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 og greier, og messe svake og sånn. Du holder ikke på med det. Du har avslått det for lenge siden. Det er bare noe fjas. Det funker egentlig ikke på et vittnemøte en gang. Har du sunket ned i lunkenhet og halvhet, så er det ikke lenger på en måte, du brenner deg ikke lenger på synden. Du kan holde hånden på lenge, liksom. Gjør ingenting, egentlig. Hvis du har det sånn, kan ikke du bare si det til din frelser? Kan du ikke bare her og nå si at jeg er ikke heil, Jesus? Jeg jukser. Og jeg har sagt til meg åndelige ord på det, så det høres til meg bra ut, liggende på kristendom. Jeg bruker eksempler fra Bibelen og fremstiller meg selv som sånn og sånn. Det funker, jeg lurer til meg et par av de rundt meg. Nesten meg selv også av og til. Kan du ikke bare si det til Jesus og si at jeg vil slutte med dette her? Jeg vil leve ordentlig. Så jeg sier en ting. Jesus Kristus elsker sånne som deg. Han sier, kom til meg. Og han sier, jeg vil gi deg liv, og jeg vil gi deg overflod. Du skjønner hva det ordet betyr. Det betyr akkurat det du tror det betyr. Det som du sier, dette var rent for mye, så mye av det. Og så litt det. Overflod. Skal jeg få alt dette her? Det er det Jesus sier. Og derfor skal jeg lansere et ord. Jeg er litt sånn attitude. Jeg liker ikke det ordet. Jeg vet ikke hvorfor det er bare gøy å si det. Men det er jo, egentlig er det bare et engelsk ord for holdning, tror jeg. Men det er bare holdning høres så kjedelig ut. Holdningskampanje, alt sånt høres så kjedelig ut. Jeg liker attitude. Det er gøy å si. Attitude. Jeg synes jeg liker det ordet. Attitude. Så det har jeg begynt å si da. Det er sånn, når vi begynner å bli 50-årene, så er det litt gøy med å kunne et engelsk uttrykk. Men det er like veldig godt ord. Jeg bruker det i mange setninger, og jeg skikkelig liker det. Og
egentlig betyder det vel kort og godt en holdning, altså holdningene dine, sant? Hvordan du på en måte møter ting, hvordan du responderer på ting, hvordan du tenker om ting, ikke sant? Og når du leser Bibelen, så attitude viktig. Tror du det du leser? Når du for eksempel leser om at Jesus vil gi deg liv og overflod, hvordan responderer vi på det? Sant? Ja. Hvordan responderer vi på sånt? Sant? Og derfor sånn at amen en gudgitt attitude. Dette min setning, siterer meg på den. Jeg tror det holder teologisk mål som du røker. Amen en gudgitt attitude. Det en gudgitt holdning. Det Gud som har lært dere å si amen. Det Jesus Kristus lærte dere å be til Gud, til far. Og han lærte dere å si amen. Og amen betyr på en måte ja, eller det betyr på la det skje, eller det sant. Det det betyr. Og det vil Jesus at når vi ber, så skal vi si, å, sånn blir det liksom. Og så sier mange andre plasser, og menigheten sa, og så sier hele menigheten, amen. Det noe annet ikke bra med det, kan du si. Ja, det kan jo alle si. Ja, du kan si det ikke. Så det noe bra med det. Det skaper en holdning på en måte, ikke sant? At vi skal tenke på, når Jesus lover meg ting, så sier ikke jeg, ja, det er fint det. Det sømmer seg ikke når Jesus står foran deg og lover deg liv og overflod. Ikke sant? Hvis ungene hadde vært sånn på julaften og de fikk presang over, kanskje gitt et gjettpresang mer til hvert, ikke sant? Hvis det var sånn, skjønner du ikke hva jeg mener? Ja, du kan skjønne. Og så er jeg et utrolig dårlig eksempel, men det ble så godt for meg. Hvis du sitter på med meg i min dieselford, jeg har en dieselford, Ford Connect, utrolig bra bil, kan anbefale den veldig. Reklame for Ford i Mandal. Kjøp bil der. Og hvis du sitter på med meg, så vil du oppleve etter hvert hvis vi kjører en stund at jeg stopper, og så har jeg et hull bak på bilen som jeg fyller på med noen ting. Det vil du oppleve hvis du sitter på med meg. At jeg går stopper, så fyller jeg opp det hullet, i det hullet og fyller opp bilen. Og når jeg kommer inn igjen i bilen, så kommer jeg ikke til å si til deg, ja, nå har jeg fylt på noen drivstoff. Nå får vi se om det virker og om det holder. Du vil aldri høre meg si det. Kanskje hvis jeg hadde hatt en Renault, da hadde jeg sagt det. Men skjønner ikke? Altså, jeg sier ikke sånn. Jeg kommer ikke til å kommentere mitt forhold til diesel, min tro på drivstoff, ingenting. Mitt amen er at jeg vrir rundt nøkkelen og kjører ut på E39. Du ikke med på den? Det mitt amen, det ikke han som teller. Glem det, snakke ditt, Asbjørn. Hvis jeg hadde setet på YX og holdt et foredrag for deg en halv time om at jeg hadde tro på diesel, sant? Hadde noen bry hørt på det? Ja, kanskje noen, som har utrolig litt å gjøre. En og annen, hvis jeg har fått noen kaffe og kringle i mellomtiden. Men ikke ellers. Så det bare en måte du ikke ser det på. Han vrei rundt nøkkelen og kjørte igjen. Sant? Vil du seire? Ja. Amen. Er det en seier? Ja, det er en seier. Er det en seier for meg? Ja, det er en haug med seier for deg. Det er overflod. Jeg tuller ikke, det er overflod. Bibelen snakker om den som seirer. Og jeg skal bare sånn kjempe megakort. Bare ta de der, nå har jeg fortalt om to av brevene, sant, i Johannes oppenbaring 3. Og 2 og 3. Og jeg skal bare ta helt kort, bare vise en ting. For alle brevene, alle de 7 brevene, har med en helt nest sist, så står det den som seirer. Så til menigheten i Efesus, så sier Jesus en del ting først, og så slutter han med, den som seirer, han vil jeg gi og ete av livets tre, som er i Guds paradis. Han gir et løfte til menigheten i Efesus, at de av dere menigheten som seirer, dere skal i dette tilfellet ete av livets tre, som er i Guds paradis. Det høres ganske bra ut, gjør ikke det? Det lover han de. Men hvis du leser innledningen på brevet, så forteller han, jeg har imot deg at du har forlatt din første kjærlighet. Husk derfor hvor du har falt fra. Omvend deg og gjør de første gjerningene. Jesus tilbyr seier til en menighet der ikke alt er på stell. Og sier at til dere den menigheten som da omvender dere og tar imot den første, kommer tilbake til den første kjærligheten, så skal jeg gi dere i dette tilfellet, dere skal få lov til å ete livets tre, som er Guds paradis. Til menigheten i Smyrna, så sier Jesus, den som seirer skal slett ikke rammes av den annen død, det vil si en evig død. Du skal ikke gå fortapt, du som seirer. Det lover Jesus til menigheten i Smyrna, som er en menighet som egentlig ikke får så veldig mye kritikk, men de har det utrolig kjipt. De er altså, jeg vet om din trengsel og din fattigdom, men du er rik. Og om spotten fra dem som sier de er jøder, men ikke er det, men er Satans synagoge, frykt ikke for det du skal lide, men det skulle de altså, lide skulle de. Allikevel løfte, den som seirer, skal slett ikke rammes av den andre død. Eller menigheten i Pergamum, Johannes 2, 17, åpenbaring 17.
Den som seirer, han vil jeg gi den, av den skjulte mannen, og jeg vil gi ham en hvit stein, og på steinen et nytt navn, skrevet som ingen kjenner uten den som får det. Jeg vet ikke så glad jeg har blitt for en hvit stein. Helt jeg glad skulle den steinen betydde. Det en slags diplom. Det en slags gullmedalje i olympiske leker. Du skal få første premie, liksom. Du skal få en diplom. Du skal bli hedret. Du skal vinne. Du skal gjette den skjulte mannen. Allikevel, denne menigheten i Pergamum, der det noen som holder fast ved Biliams lære, han som lærte Balak å legge anstøt for Israels barn og ete avgudsoffer og drive hor, og han, det er enda mer røv, og han sier, omvend deg, ellers så kommer jeg snart over deg og vil kjempe mot dem med min munnsverd. Allikevel, noen i menigheten seirer. Og til deg så lover Jesus noe. Dette et poeng, ikke sant? At jeg kan ikke si, ja, nå jeg i sånn og sånn menighet, nå jeg i sånn og sånn miljø, så jeg kan dessverre ikke seire. Jo, det kan du. Eller i Thyatira, Johannes oppenbaring 2,26, den som seirer og som tar vare på mine gjerninger inntil enden, ham vil jeg gi makt over folkeslagene. Et enormt løfte, som at det er et løfte i nåtida, ikke bare i evigheten. Han skal styre dem med jernstav og knuse dem som leirkar, slik som også jeg har fått det av min far. Og jeg vil gi ham morgenstjernen. Og dette en menighet som sier at de tåler kvinnen Jezabel, hun som sier at hun en profetinne, og som lærer å forføre mine tjenere til å drive hor og et avgudsoffer. Men noen i den menigheten seirer. Eller menigheten i Sardes. En menighet som Jesus sier, du har navn av at du lever, men du død. Dette var en menighet som hadde godt rykte. Men Jesus sier, du død. Våkn opp og styrk det andre som var ferd med å dø. Allikevel, løftet er, den som seirer, skal på samme vis bekledde i hvite klær. Jeg skal så visst ikke utslette hans navn av livets bok, og jeg vil kjennes ved hans navn for min far og for hans engler. Du er navnet ditt skrevet i livets bok. I denne menigheten her, og så kommer da menigheten i Philadelphia, som jeg akkurat hadde om, som jeg har hatt litt om før. Den som seirer, han vil jeg gjøre til en støtte i min Guds tempel. Det høres utrolig bra ut. Det ser ikke helt for meg, men det høres bra ut. Og han skal aldri mer gå ut derfra. Og jeg vil skrive på ham min Guds navn, og navnet på min Guds by, det nye Jerusalem, som kommer ned fra himmelen fra min Gud, og mitt eget navn, det nye. Dette var en menighet som hadde liten styrke, men dette er altså det løftet Gud gir til dem. Og så kommer da siste menigheten, som er menigheten i Laodikea, Johannes oppenbaring 3,14. Den som seirer, ham vil jeg gi og sitte med meg på min trone. Tenk på det! Du skal få lov til å sitte på siden av han på trone hans, like som jeg også har seiret og har satt meg med min far på hans trone. Og dette var det som menigheten der han sa, du kan ikke kalle, du kan ikke varme, du kan lunkne, jeg har lyst til å bare spy deg ut av munnen min. Men i den menigheten er det altså noen som seirer. Og Laodikea av alle får et ekstremt bra løfte av Jesus. Den som seirer altså, vil jeg gi og sitte med meg på min trone. Dette må vi holde fast i. Samme hvem du er, samme hvor familie du kommer ifra, samme hvor miljø du går i, samme hvor dårlig bedusmiljøet ditt, eller kirkemiljøet ditt, eller hva det måtte være, er rundt deg. Du kan seire, for det er Jesus sagt. Og når Jesus sier den som seirer, han vil jeg gi, da skal vi tro det. Jesus vil gi deg noe som er hans sitt. Han eier det, og han er seiret det, han er vunnet det. Det er på en måte som at seierherren på en måte deler byttet sitt med deg som seirer. Og det at Jesus er seiret for deg, det må innebære at Jesus er kjempet for deg. Tenk på det. Det at Jesus er din seierherre, det betyr med andre ord, han er kjempet for deg. Og vunnet. Sånn er frelseren også. Men selvfølgelig, seieren blir ikke din ved at du holder dette for teoretisk sant, eller holder det åpent, eller tenker at det er sannsynlig. Nei, du må få det. Ved å ta imot det, ikke sant? Du hører et ord, og så tror du det, så tar du imot det. Men mer, hvordan skal du beholde det? Du beholder det ved å bruke det, og praktisere den. Så den eneste måten en seier ikke forsvinner for meg. Jeg får seieren, jeg tar imot den, og jeg anvender den. Jeg bruker den, jeg lever i den, kall det hva du vil. Så, altså, vi mister oss selv, liksom, bort til Kristus. Liksom, livet mitt på en måte blir på en måte, jeg mister det mer og mer og mer bort til Kristus. Og plutselig så gjør jeg ting jeg ikke kan.
på steder jeg ikke kjente til, blant folk som, som ikke kjenner meg, og jeg erfarer alle slags tilsynelatende vanskelige ting, men av en eller annen grunn så vinner vi seier. Har du merket det? Vi blir blant deg som seirer. Det er noe stort på gang i Vesten akkurat nå. Dette er på en måte den siste tingen jeg vil si, og det ligger veldig på meg. Jeg har vært sånn litt inne på det et par ganger før, når jeg forkynner. Men det her ligger veldig på meg, og jeg stender for det jeg sier nå, skulle jeg si. Jeg tenker at dette er et budskap som du skal legge øret ditt til. Det er noe stort på gang i Vesten, altså Europa, Amerika, men særlig Europa kanskje, akkurat nå. Norge har blitt avkristnet, jeg setter det i anførselstegn, for jeg vet ikke helt hvordan et land er kristent, men vi har i hvert fall blitt avkristnet i løpet av veldig kort tid. Altså, sånn som vi er avkristnet. Vi gikk ifra å være en kristen nasjon, altså en nasjon som omtalte seg som kristen, forstod seg som kristen, snakket om kristne ting, og på en måte var veldig tydelig på det. Vi gikk fra å være en sånn nasjon til ikke å være det. På altså rekordtid. Helt klart verdensrekord. Aldri skjedde før så fort. Mange innbyggere, mange vanlige folk i Norge, gikk ifra å tilhøre en flertallsholdning i mange spørsmål. Mange sånn etiske og moralske spørsmål, og spørsmål om liv og død, og religion, og Bibel, og Gud, og Jesus, alt mulig. Mange i Norge gikk med som ifra med som være i en stor, happy-clappy gjeng. Det var helt normalt det du mente. Du kunne si at ja, de fleste mener jo det, og det kunne være som argumentet ditt. Da. Til plutselig, at det ikke sånn lenger. Og det der tingene du mente i forrige uke, det er sånn at det er direkte stygt av deg å mene det nå. Dette skal jeg ikke snakke lett om. Mange har det vanskelig. Jeg snakker særlig med studenter, unge studenter i Norge, som tar høyere utdanning, har det utrolig tøft i Norge. Det er ekstremt intolerant, ekstremt aktivt motstand mot veldig mange ting som de som hører Jesus til holder på med og tror på. Så dette snakker jeg ikke lett om. Jeg skal heller ikke snakke lett om at det ser ut som at vi går imot et overvåkningsliknende samfunn. Jeg sier liknende for at det ikke skal bli tatt for satt at det er et overvåkningssamfunn, men egentlig mener jeg det. Storebror ser deg. Vi går altså imot et overvåkningsliknende samfunn som overkjører alle motstandere av Norges nye religion. I anførselstegn religion. Det som skjer nå, det er akkurat begynt å skje, altså dette året. Staten går inn i sjelesorgrommet sammen med meg og en fyr som jeg snakker med. Et område der det er forbudt for meg å fortelle til noen folk om den samtalen. Det er konfidensielt. Han jeg snakker med kaller jeg for konfident. Ingen er noe med det. Men staten sier, vi skal gå inn og vi vil vite hva du ikke snakker om. Og vi vil være med på å si på om du er lov til å si det du sier, eller om du må la være å si det du sier. Det er drøyt. Det er så drøyt. Der er vi nå. Staten går inn i sjelesorgrommet. Staten går opp på talerstolen, hvis du ikke skjønner metaforen. Ser på hva vi forkynner, hva vi holder på med. Og staten går inn i medlemslistene. Begynner å rasle med sablene om hvis du er med i sånne og sånne ting, så kanskje ikke du skal få lov til å være med på ditt og datt. Og kanskje du må miste noe, rettigheter og frynsegode og alt mulig. Veldig sånn. Og Norges nye religion er så cocky, jeg ikke ber ord for det, de er så ovenpå, de er så høye på seg selv, at de ikke tenker at det er en religion engang, de bare sier meg som at nei, det bare er sånn liksom. Dette vil jeg altså ikke snakke lett om. Det er ikke det jeg mener. Jeg skal ikke snakke lett om dette, men jeg skal heller ikke snakke galt om dette. Det er mitt poeng. Nå er tematikken seier. Når blant annet Human-Etisk Forbund, med flere, men det er på en måte frontapparat akkurat nå i media. Når Human-Etisk Forbund jobber aktivt for å få bort den siste resten av offentlig kristendom, da tenker jeg på sånn skolegudstjenester til jul, og ting som skjer på TV, nå, gudstjenester som er sendt på TV, på NRK TV, eller feiring av forskjellige høgtider og sånn. Når Human-Etisk Forbund jobber aktivt for å få vekk den siste resten av dette, da, og nå er jeg helt konkret, jeg mener akkurat det jeg sier nå, ikke sånn generelt metaforisk, jeg mener akkurat det jeg sier nå. Når akkurat dette nå skjer, for det skjer akkurat nå, da skal du ikke vite en ting. Det går mot seier. Dette
det går så det griner rett mot en seier. Jeg 100% sikker på det, i den grad det går an å være 100% sikker på noe som ikke skjedde enda. Hele livet mitt, hele hjertet mitt, hele sjela mi i dette, for min del. Og det vil selvfølgelig bli sånn at de som bare kaller seg kristne, men som ikke det, de på en måte som lever ugudelige liv, og som på en måte fornekter Guds kraft, som bare sånn et skinn av å være gudfryktig, men ikke det. Alle sånne mennesker vil nok slutte å kalle seg kristne. De vil kjenne på det som nå skjer som så ubehagelig at det orker ikke mer. Og da på en måte blir det avdekket at jeg likte å være med i gjengen dykker, for jeg synes vi hadde det litt kjekt og litt sånn sosialt, og kaffen var sånn grei nok, og det var litt spennende på å være med på bazaar, kanskje. Sant? Eller andre gambling-ting. Ikke gambling-ting, men gambling-ting, sa jeg nå altså. Men jeg hører det var en gøy ting der. Ja. De vil nok slutte å kalle seg kristne. Eller i hvert fall slutter å si at de Jesus sine venner og Jesus sine disipler. Kanskje de vil kalle seg kristne og tenke at det en grei ting å være, og at det på en måte ikke forbeholdt de som tror på Jesus. Det kan være. Men de vil oppleve det for vanskelig å henge med Jesus sine venner fremover. Men Jesus sine venner blir tvungen til å satse på andre enn NRK TV, eller den offentlige skolen, eller historien vår, eller arven vår, eller verdiene våre, eller sånne fine ord som vi brukte i mange år. Altså, vi må slutte å stole på flertalskraften, eller flertalsaksepten, denne herlige tingen, og merke at jeg kan si det, så er det med sånn et slags 92% sier ja, enig i det. Vi står igjen på en måte alene, men det gjør vi ikke. Vi har egentlig vært alene hele tiden. Vi blir tvungen ut av på en måte den der sånn kristne godstol, om du vil, og ut på jobb for Jesus. Vi kommer til å bli svake på ordentlig. Vi kommer til å bli små på ordentlig. Du kommer til å føle det akkurat sånn som du tror det å føle seg liten på ordentlig. Du slutter å si, ja, det er sånn. Du blir det. Nå prater vi ikke lenger. Nå gjør vi det. Og mange av dere jeg snakket til nå har kjent det for lenge siden. Så det ikke noe, jeg sier ikke noe nytt. Jeg slår inn åpne dører, skulle jeg si. Mange av dere vil si at ja, dette vet jeg om. Og derfor er det sånn at når jeg leser kristne aviser og andre aviser, så kjenner jeg at det stiger opp en sånn forunderlig rar takk til Gud for krefter som vil ha bort Jesus fra samfunnet. Og dette må ikke misforstås. Jeg synes ikke det gøy at folk ikke liker Jesus. Jeg synes ikke det fint at folk snakker dritt om det å være kristen. Overhovedet ikke. Og jeg ber for de som gjør det. Jeg ber for dere å frelse. Ber for dere gudsforhold. Det er ikke sånn at jeg ikke bryr meg om at folk ikke kjenner Jesus. Og jeg ber jo for at Gud må, at alt som er godt i samfunnet må få lov til å være godt. Det ber jeg også om, ikke sant? At både kristne og ikke-kristne kan se verdien av at det er god. Det er noe som er godt. Ja. Men allikevel innser jeg noe. At det å be til Jesus, la riket ditt komme, det innebærer blant annet det som skjer nå. Jeg ser at de er viktige aktører i Guds plan for Norge videre. Her er bildet av en av dem. Et bilde fra avisen Dagen i forrige måned. Kristian Lomsdalen er leder i Human-Etisk Forbund. Han er en viktig aktør for det som skjer akkurat nå. Han er på banen, han er i media, han er på ballen. Og særlig har hatt en veldig stor diskusjon rundt at de skal sende en del kristen forkynnelse på statskanalen, da, NRK. Og så ser jeg her nå at det er kanskje dumt av meg å røpe dette offentlig. Nå har jeg jo avslørt ideen. Tenk hvis Kristian hører på. Så slutter han å gjøre det han gjør nå. Men han kommer ikke til å gjøre det, for han tror ikke på meg. Han tror ikke at jeg er riktig. Nesten ingen tror at det jeg sier nå er riktig. Bare de som tror på Jesus, tror på det jeg sier nå. Og kanskje ikke alle de en gang. Nemlig at når vi er svake, da er vi sterke. Dette må du som hører Jesus til holde fast på. Du må holde urokkelig fast på sånne sannheter. Her er en av de beste plassene om dette. 1. Korinther 1,27. Men det dåreaktige i verden, det utvalgte Gud seg for å gjøre de vise til skamme. Og det som er svagt i verden, det utvalgte Gud seg for å gjøre det sterke til skamme.
Og det som er lavt i verden, og det som er foraktet, det utvalgte Gud seg, det som ingenting er, for å gjøre det til intet som er noe, for at intet kjød skal rose seg for Gud. Her nytter det ikke å kalle seg svak, eller si du er liten. Her er det på en måte det reelle som teller. Og det er akkurat dette prinsippet Jesus deler med sine venner. Jesus går der med sine 12 venner, de har satset alt på ham, og det begynner å rakne. De begynner å miste og tappe terreng, skulle jeg si. Nå begynner til med Jesus å snakke om at han skal dø. Og når han skal trøste disiplene sine, fortelle om hvorfor han skal dø, så sier han, kommer han med et prinsipp på en måte, noe som er en dyp sannhet, og som hører seg sånn absurd ut. Nå, det er noe å si, liksom, Jesus. Her står det 12 venner og griner over at de hører rykte om at du skal dø. Så sier Jesus til dem, Johannes 12, 24, «Sannelig, sannelig, sier jeg dere, hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, da blir det bare det ene kornet. Men hvis det dør, bærer det mye frukt.» Den på en måte en livslov som alle Jesu sine venner kjenner til. Nummer 1, Jesus gjorde sånn. Ved å dø, så brakte han liv til mange, ikke sant? Men vi vet at det betyr noe mer. Vi er også dø. Vi mister oss selv. Vi blir små, og vi blir svake, og blir mer og mer avhengig av Jesus. Og så vet vi at det er sånn det fungerer. Det er en lovmessighet til Guds rike. Og derfor er det sånn at hele den religiøse og politiske verden gikk på tidene smell for ca. 2000 år siden. Jesus sin død ble selve seieren. Så i 2000 år har vi gått rundt med sånn et henrettelsesvåpen på halsen noe, på hubbyggen noe, i flagget noe rundt forbi. Og liksom sånn, yay, sant? Det er veldig rart egentlig, men det er fordi at den døden, det der forrakte måten å dø på, det var den verste måten å dø på ever det Jesus gjorde. Det var forstås en vond måte å dø på, rent fysisk, men også en sånn spottende måte. Det var de verste av de verste som døde på den måten. Dø litt hver dag i noen dager offentlig. Folk kan stå og se på deg mens du dør. Sånn døde Jesus. Men det ble altså tidenes seier. Ikke sant? Så vi kan gå med det der henrettelsesvåpen og liksom holde det opp og si halleluja. Det viste seg at nettopp det å forfølge og forsure og true av Jesu venner gir vekst i Guds rike. Altid. Altid. I dag er del av Guds ord vurdert som ulovlig å praktisere, og i alle land der Bibelen får trange kår, blir bøkenes bok, altså Bibelen, mer og mer interessant. Og det gir jo egentlig mening at en stat som ikke lenger respekterer Gud, han vil jo heller ikke at ordene til den Guden skal slippe løs i samfunnet. Det er Guds ord som forfølges. Vi takker deg, Jesus, at vi er funnet verdig å lide sammen med deg. Vi takker deg at du kan bruke oss når bare vi er små og hjelpeløse nok til å tro på deg. Og jeg ber deg, Jesus, om å tilgi meg når jeg lyger på meg svakheter for å slippe å følge deg. Du vet at jeg elsker deg. Amen.